pensaba que no, otro men. Porque en bibliotec son en estudio en Leticia. Ya, Peri, velkommen til det første foredraget i dag. Vi hadde tre foredrag i år, og det fortsatt med flere foredrag her, og som en del av forskningsdagene som foregår jo på flere arenaer i byen. Før vi starter, så vil jeg bare gjøre oppmerksom på at vi har to nødutganger. En der, og en der. Men bortsett fra det, så håper jeg vi kan konsentrere oss fullt ut på foredraget. Mange kjente her, noen ukjente. Mitt navn Leticia Jacquery. Jeg er veldig glad og spent for å være her. Er det for høyt? Nei. Og tema for forskningsdager i år er magisk og logisk. Og jeg tenkte det her passer veldig bra til forskningen min, som handler om kunst og computer. Og det passer med min tilnærming til computer, som jeg alltid har tenkt på det som noe logisk, men også som noe magisk. Og ja, hva gjør jeg? Hvorfor er jeg her? Jeg er en professor på NTNU. Det betyr at jeg forsker, at jeg foreleser, og jeg liker veldig godt å formidle, jeg liker veldig godt å snakke faktisk, og jeg har alltid prøvd å forklare til dem jeg kjenner fra min bestemor, når hun levde, til mine veninner og til alle, om det jeg driver med. Og jeg har en passion for software. Det er ikke bare lett å dele det med alle, men jeg har tatt et sånn liten eksempel her på et stykke software, et stykke programvare, som er den samme programvare som står